Dolly er så kul. Dette landet. Uefa vi over landet med 1000 hjem. Ønsker ikke det å tenke på vår far og mor har sagt. Han altså senke fred på vår jord. Og pappa er så gæren. Og Maja er veldig gæren. Bare hvis dere vi var gæren, så skulle tisse på seg. Og det var ikke noe gøy, og det for meg. Kan du hjelpe meg? Jeg har det flott. Hei!